Erik Botheim skuffa kar etter 1-3 til halv. Det riktig. Hva som gikk er det? Nei, vi får en bra start. Vi leder 1-0, så gjør vi noen feil vi blir straffet for, og det kjipt. Som du sier, vi har en bra start. Du skårer 1-0, og da ser alt bra ut. Kan du fortelle om skåringen din? Nei, det den eneste sjansen jeg får i hele kampen innenfor 16 meter. Så skulle gjerne hatt flere muligheter. Så, men jeg forklarte meg forbi og satt den i hjørnet, og fint. Og da har vi selvfølgelig tro på at det her skal gå. Ja, da må vi jo bare holde på ballen og ikke gi dem noe. De ligger 5-4-1, og så gjør vi en dum feil, og så klarer vi ikke å rette opp den, og så skårer vi. Mange av spillerne som sier at Sogndal var et lag vi skulle ha slått, er du enig? Altså, skylda, de slo oss. De hadde en kampplan som funket bra, og det alle hun hørte dem. Det er sterkt det de fikk til nå i denne turneringen. Nok en finale, nok en kamp som avgjøres med straffe imot. Hvor surt er det? Selvfølgelig er det surt. Det er jo sånn er det. Så fotballen er brutal. Hvordan blir det på banketten og etterpå? Nei, jeg trenger noe mat. Jeg er sulten. Skal dere være igjen og se A-finalen i morgen? Jeg skal i hvert fall. Er du med i kamptroppen? Nei, dessverre. Men etter to tap, tap i går, tap i dag, så satt vi på seier i morgen. Nei, vi trenger seier, altså. Tusen takk.